Det er helg, og det er Biri, og det er gull jackpot. I dag skal vi trykke rødt eller grønt på syv favoritter, og dere klare, gutta? Yes. Yes. I første avdeling så begynner vi med Brenneblisse, nummer 13. Ja, i en vanskelig omgang så blir Brenneblisse et halmstrå for min del. Klarte ikke å hente 20 meter på Kiro Bia Ballerina i desember i fjor, men det ser ut som det litt på vei opp nå for Brenneblisse. Så jeg tar en sjans og banker Brennetraveren. Ja, hun blir grønn for meg, Brenneblisse. Selvfølgelig 40 meter er aldri lett oppe på Biri, men og seirene kommer ikke like tett som de gjorde her en periode, men Brenneblisse tror jeg litt på vei oppover formessig, så ja, i en vanskelig omgang så er det min banker for dagen. Da får jeg dra litt i festbremsen her. Nummer 13, Brenneblisse, har jo selvfølgelig muligheten til å vinne løpet. Hun er best, men jeg stoler ikke fullt ut på hoppa. Hun fikk et veldig fint løp i Tåka Nessis, beveget speedet inn til seier da. Da hentet hun igjen Stensvik Marikken, hadde 40 med tillegg da, så de står likt til Stensvik Marikken, var dårlig sist, men var veldig god Nessis. Det er verre å hente 40 på Biri enn det er på Bjerke. Jeg liker nummer 1, Miramil. Hvis den kommer seg til tet, noe jeg tror hun gjør, så kan hun lede til løpet hele veien. Gikk et veldig bra løp tredje sist. Satt stengt mot gode hester Nessis. Det var bra sist, så Miramil er i kjempefin form og kan lede til løpet hele veien. Jeg ser heller ikke bort fra nummer 8, Kiro Bie Ballerina. Høyt toppnivå, 11 trøera. Har ikke klart å hente 40 meter på Miramil tidligere. Marlon Jerva, som var uheldig i fjor, da Brenneblisse vant på Biri i fjor høst, så sto Marlon Jerva 40 meter foran, men ble veldig defensivt styrt og satt stengt med krefter igjen. Da har vi vel nevnt de som kan vinne løpet. I andre avdeling så har vi nummer 12, Princess Corner, som er ute etter pause. Jeg klinker til henne, da blir det rødt. Jeg har veldig tro på nummer 4, Norma B. Er en utgangshest for meg, en ettpoenger på et system. Var knallhart ute sist og gikk meget bra. Så det tror jeg er en god sjanse for Norma B faktisk. Princess Corner er selvfølgelig en bra hest, men ute etter Pavis og Spor 12 blir varslet at det kanskje skal... Jeg vet ikke hvordan det blir kjørt der. Det kan hamne helt bakerst, det gjør det selvfølgelig, men blir det kjørt offensivt eller blir det kjørt på sjans? Vanskelig å si. Ja, Princess Corner må gardere seg fra spor 12 og etter pause nå, så ja, blir vel kjørt kanskje litt stille og forsiktig bak i køen der, og da kan det bli veldig langt fram. Match Queen på 2% så jeg her i stad, det må jo være helt klart aktuell hest fra et fint spor, kommer nok til å tape litt å begynne med, men er desto bedre til slutt. Og ja, Norma B er jo bra form. Last Sun in May, den synes jeg gjorde fint løp på Drammen forrige gang. Riktig nok kanskje litt tøffere imot denne gangen, men skulle vi komme oss i en bra posisjon, så tror jeg vi er og kjemper høyt oppå. Og Bianca Sisi var jo veldig god forrige gang, synes jeg. Vant jo veldig lett da, så må ha noen hester her i mine øyne. Med rødt på Princess Corner, hun er ganske hardt ute nå, i hvert fall kontraløpet sist på Leangen. Galpets er bort der, spor 12 her, det er ingen banker. Jeg skal spille nummer 4, Norma B. Jeg håper at den ender opp i tet, da tror jeg løpet er kjørt. Nummer 3, Hands Up, den er rask ut den første biten. Jeg håper at 4 Norma B er såpass bra med at den kan få overta. Det er 5 Last Sunday May som kanskje er den verste imot på startsida for 4 Norma B. 2 matchkvinn er jo solid og tøff. Den havner vel etter hvert i døden. Bianca Siso så veldig fin ut første gang ut for Kjetil Herlestad, men jeg knalltro på nummer 4 Norma B og velger antageligvis å banke den. Tredje avdeling så har vi nummer 11, Professor Øko. Ja, det blir rødt. Var vel inne på å trykke grønt. Han har vært knakende god. Han gikk jo et kjempeløp mot Roligeld nest sist. Ulstrutea ble tor i det løpet der. Stod på bra etter å ha vært med på all kjøring underveis. God til seier sist. Holdt unna for Mo Kjalve. Men vi har 12 Brennebanker som var fin på Bjerke sist. Det er jo en god hest i denne klassen. Nummer 7 Magnums Hotel har fått hvile litt nå. Han virket veldig sliten og litt smådau på slutten nå, men det er mulig at et lite løpsavbrekk kan ha gjort Magnums Hotel godt. Det er i hvert fall god nok på tidligere meritter. Og så har vi Ener Ofstad din som satt litt i rand steng sist. Er kanskje på vei oppover formessig. Bak der så er det viåpent. Ja, kanskje Niv Alstom hvis du skulle klaffe maks igjen. 10 Frøyepeller ble alt for stri i tet sist. V5 Hagejerven har jo vært god i Bergen. Helt riktig favoritt og helt riktig nestfavoritt, men jeg tør ikke å banke 11 Professor Øko fra spor 11. Ja, Professor Øko skal være favoritt, det synes jeg kanskje er helt riktig. Og det er jo nummer 12 Brennebanker, den er fordel av bakspor, da blir den ikke så hissig fra start, da er galopprisikoen klart mindre. Så de to pluss nummer 7 Magnus Hotel og de tre synes jeg skyller seg ganske klart ut i over mengden her.
Ja, de fleste har nevnt 11 og 12 skal på tidlig og er i topp av et system. En Rofstad og din 7 Magnus Otello kommer deretter på min mong. Fjerde avdeling, så har vi, det går over 2600 meter, og der har vi nummer 4, Roi du Monde. Ja, her vil jeg spille en annen hest, nummer 2, Whiskey Voice. Den synes jeg så veldig fin ut på Sørlandet forrige gang. Det var riktig nok sprint, men jeg tror at han kommer til å få styre og stelle litt. Det er vel Roi du Monde som kan lage litt tempo her og tåle å gå jobben på utsiden her, men jeg tror ikke han greier å ta den i Whiskey Voice fra døden, så ja, jeg synes den så veldig fin ut på Sørlandet sist gang. Han gjorde det, Whiskey Voice. Det som er problemet er at han er litt variabel, men sist så var han jo i orden og så knallfin ut. Han følte startbilen og vant meget enkelt gangen før, så gikk han kun på nåle og var ikke i orden i det hele tatt. Skulle vi Whiskey Voice sende opp etter, så kan det bli en tøff tur for 4 Roi du Monde. Det er 4 hester som kan vinne løpet. Elve Tassen, hun er en av de. Han gikk et knallstert løp på Momarken sist. En bra siste runde etter å ha rotet seg bort på startsiden. Så har vi 3 Dylan KV som har flyttet raskt til seier sist. Den kan få et fint løp herfra. Så blir restene 2, 4, 11, 3 i rangert rekkefølge for meg. Ja, rett på nummer 4, Roi du Monde, som ikke kommer til å bli favoritt i morgen, tror jeg. Det blir nummer 2, Whiskey Voice, det er jeg rimelig sikker på. Men den er variabel. Veldig god sist på sommerbalanse, reser jeg meg til i stallskriket, og det er klart, stå nydelig til her. Det er en veldig god sjanse, og så er det gode hester, det er et herlig felt, synes jeg. Du har nummer 3, Dylan Kove, som er bra, og kan, er på vei opp til den også. Så det er mulig at det blir en utgang på nummer 2, Whiskey Voice, på systemet mitt. Vi går videre til 5. avdeling, og her har vi nummer 3, Mjølne Marius, som galopperte bort seieren sist. Kjør. Ja, den er jo kjempestor og veldig variabel. Det er en god sjanse hvis hesten klarer å holde seg i trav. Det er ikke noe til om å stå fint inne her. Det er jo tillegg 175 000 og tjent 169 000. Og så er det noen andre hester som er interessante. Nummer 12, Bolbrage, var veldig god i Sverige sist. Gikk 25,5 siste 800 meteren der, og Rappnord ble for sterk. Men blant annet, hva som var det, var det Vollanfak som ikke hentet litt rand på siste runden, men ikke så mye av Vollanfak, så er det bra. 11, Tangenfrikk, det er en hest som er aktuell i dette løpet her, sammen med nummer 7, Solstadstjernen, så jeg garderer Mjølne Marius. Den er for stor favoritt, men vinnersjansen er ikke så gæren hvis hesten holder seg i trav. Det er mye tøffere for Mjølne Marius denne gangen. Det løpet i Drammen forrige gang var veldig egentlig billig løp, så det er klart tøffere. Tangenfrikk er kanskje den beste hesten på 20 meter, men han kan få litt posisjonsproblemer fra motsatt volte på Biri. Han kan fort vekk bli hengende litt, så Lille Olga skal han se litt opp for 0,9%. Skulle den få spare speeden til ute i oppløp, så tror jeg den kan være farlig for en av hver der oppe. Så Bolbrage har jo bra form, og nummer 7, Solstadstjernen, også gjør jo et veldig bra løp i ny og ned. Så ja, jeg vil ha en 4-5 hester her. Jeg synes Mjølne Marius er alt for stor favoritt. Det er helt riktig. Alt for stor favoritt. Mye tøffere ute nå. Det var Åsvin Ness sist, og det var Je Tala Totning sist i Drammen. Det er helt andre hester imot her. Jeg har et kjempedrag i nummer 7, Solstadstjernen. Den så kanonfin ut på Klosterskogen. Ness sist, Bolbrage, som fikk alt sydd opp, var helt sjansløs på Solstadstjernen. Sist var den ikke like bra i Drammen. Det skyldes på baneunderlag. Jeg tror hesten gikk uten sko da. Han gikk med sko på beina på Klosterskogen, og da så han veldig fin ut. Han har et helt riktig løp på papiret. Tangenfrikk har ingen fordel av voltestart. Han kommer til å tape til å begynne med. Så har vi en Tenkt Nå Dine, da, som har tross alt vært nede på en lav 28-tid, over 2100 meter. Kan kanskje lede til løpet en bit. Mjølle Marius er jo ikke noen kløpper fra start. Lille Ollega er vel den raskeste, men den skal ha ryggløp. Bolbrage var bra på Ferjestad sist. Fikk maks klart slått av Rappnord, men sto på egentlig ganske bra som Tor i det løpet der. Men objektet er 7 Solstadstjernen, og den kommer jeg til å banke på de friske bongene. 6. avdeling, her har vi nummer 11, Normandie Royal, som årsdebuterer. Ja, han gjør det, og jeg tror ikke dette er noe spesielt viktig løp for Normandie Royal denne sesongen. Han har fått et dårlig startspår. Jeg tror det blir et løp i haugen, og da kan det bli fryktelig langt fram. Jeg tror ikke Frode Hammer er interessert i å sende fram på et tidlig tidspunkt. Veldig spent på hvem som ender opp i teter, den skrå bilvingen på Biri. Ja,
Nei, er det helt utenkelig at Otto Joe Hooley kan komme seg til front? I så fall så er den hesten mer enn god nok. Det er jo en kjempegod hest, Joe Hooley, som gikk et bra løp sist, og han har jo hevdet seg hele veien i sølvdivisjonen. Dette er jo et billig løp, så det er et sånn småbjekt, 2,5% av innsatsene. Det er litt for lite. Nummer 4 var i Køyde, så det er avsluttet ganske bra sist, men denne revenue la vekk er vel ganske jamgod. Annie Spoy funket ikke sist, men er god på sitt aller beste. Jeg vet ikke om ni Lady Lane rullet over galopp sist, men er sterk, tøff, solid Lady Lane, så kan kanskje komme. Så jeg kommer til å gå imot favoritten og satse på at Frode Hamre sitter i haugen og kjører oppløp. Ja, det er akkurat det. Snilt løp bakfra på Biri, det må absolutt ikke gå, så hesten er for stor favoritt på over 50%. En Annie Spoy er bra, blir fort overflyttet der, kan bli sjansestartet for Annie Spoy. 4-1 var i Curtis og Lei, det er en hest som helt klart er aktuell, er på vei opp. 6 Falcon Dragon, kanskje 8 Joe Hulli, 3 Rebunilla vekk, speeder jo fort da, hvis den får løpet sitt, men var slått av en var i Curtis og Lei sist, så er noen hester blir imot, det blir i hvert fall gardering. Ja, vi må gardere Normandie Royal. Den kommer sikkert til å få litt tempo her. Her blir det fyrt av, tror jeg, fra flere hold fra start her, så da kan det løse seg litt for Normandie Royal, og er sikkert godt forberedt når det kommer ut etter vinterpause. Så, men jeg vil gardere her. Det er jo flere som kan være med her. Falcon Dragon var jo bra på Kloster Skitsgang. Var jo desto dårligere på Jarlsberg-gangen før der, og Joe Howley, Henai Cordes og deg, Revenyla vekk, Annie Spoy, må gardere så langt lommeboka rekker her, for her tror jeg det kan kommer til å gå litt unna til å begynne med, og da åpner ofte løpet seg opp litt. Du har omtrent kjørt alle i etter feltet, du må vite hvem som vinner. Jeg har ikke kjørt alle. Ja, du, det er omtrent alle. Jeg har kjørt fire. Revenyla vekk, Joe Howley, Lady Lane, er det bare fire? Ja, fire. Ja. Lighthouse West da. Det var mange. Vi går over til finalen, og her har vi jo, går over 3100 meter. Her har vi nummer 6, Pave Fax. Ja, den går ikke an å stole på. Han er god, Pave Fax. 3100 meter, det passer ganske bra. Gikk jo et kjempeløp i lavomløpet. Stod på flott der, men så galopperte han seg bort på startsiden på Momarken sist, og man vet aldri hva man får med Pave Fax. Det er et objekt i løpet, det er 5 Sjøkongen. Kjempeløp på Fergestad sist. Solid avslutning. Han liker lange distanser. En god statistikk over lange løp. Han gjorde et bra løp i Jarlsberg som toer bak Gerken der, så den er kraftig på jobb over formessig, så det blir hovedobjektet. Yes. Går Pave Fax i trav, så er det nok veldig bra sjans, men han er usikker dessverre, men han har fordel av den lange distansen. Gjorde jo et veldig bra løp i var det Meieren, eller var det Laum gangen før der, som han egentlig gikk veldig bra til slutt der. Så, ja, jeg vil bare gardere med nummer 10, Trollsolen. Jeg tror den er litt på vei oppover etter en liten dav. Ja, dette er et vanskelig løp å vurdere, synes jeg. Jeg har gått litt inn og kikket på statistikk, hvem som står det seg i distansen her, og Pave Fax har vel ikke bundet på lang distanse på en hel haug med starter, men gikk bra i Lamb nest sist. Sjøkongen har en seier på langt løp. Vettlepetter har vunnet 2 av 4 da, på lange distanser, og 13 Villprinsen hentet jo 20 på både 6 Pave Fax og nummer 10 Trollsolen i et løp på Bjerke 9. juni over 3100 meter. Den er ikke rørt i spillet her. 10 Trollsolen, helt klart aktuell, men 13 Villprinsen ble slått av Tord Viking for litt siden, men jeg har litt feeling av for Villprinsen, altså. Ja, spennende. Da skal vi se på oversikten her. Da er det faktisk bare 2 grønne i første avdeling. Anders går imot. Ja, jeg går imot alt. Jeg har rødt over hele linja. Ser du som en vanskelig omgang? Mange bra objekter. Da. Det går an å banke 4 Norma B, Solsatsjern eventuelt, så vi er ikke helt bankefri, men jeg har ikke noe spesielt tro på favoritten denne omgangen, så jeg tror på en kjempeutbetaling. Ja, det får vi håpe på, og masse lykke til.